Velkommen til Film Bonanza. Etter flere runder med Olsenbanden og Olsenbanden Junior trodde mange sitronen var skvist ut av konseptet. Men den gang ei. Nå har produsentene bak Olsenbanden Junior funnet ut at de skal lage en juniorversjon av Olsenbanden Junior. Her er et klipp fra Olsenbanden Junior Junior. Sov, sov, lille Benny. Gudrun, kan du skifte bleie på Egon? Hvor skriker Benny igjen her, altså? Han skal vel ha pupp, han da. Fikk du forresten gått en trillerunde med Kjell? Og til tross for at filmen allerede har fått terningkast 2 og 1 i henholdsvis VG og Dagbladet, har den premiere på alle landets kinoer denne helgen.